My name is Vorg Vikanes, and I play in Burtsen. The guy I killed intended to kill me, so I killed him before he managed to kill me. He tried, but he failed miserably. Obviously, he's dead. Startet med at Jørn og jeg hadde spilt i en par-tre band, eller prøvde oss med par-tre band. Og så var vi på jakt etter en gitarrist og en vokalist. Jeg likte Motörhead og punk og ekstrem musikk. Om det var synt eller hva faen det var, liksom det var. Det mest ekstreme innenfor alle genene var liksom mest interessant. Jeg møtte dem jo egentlig helt tilfeldig på AC/DC-konsert. Må det ha vært på, i Drammenshallen. Jeg husker ikke hvilket år det var, men det var vel 3-4-80 eller noe sånt, tenker jeg. 4-80, tenker jeg. Da var det, så jeg to karer med Venom ryggmerke, og det hadde jeg også. Det var det ingen andre som hadde. Og da ble jo selvfølgelig vi gode polare med en gang, da. Og de trengte vokalist i bandet sitt. Lurte på om jeg da ville være med å synge. Til slutt så møtte jeg Øystein i Årseth i 84. Og da hadde jeg allerede en greie gående, og trengte en gitarist. Så og da startet vi det bandet her, som vi fortsatt holder på med. Grunnen til at vi skapte Mayhem med det musikalske uttrykket som vi gjorde er vanskelig å si med en begrunnelse. Vi var jo jævlig fascinert av de bandene som da hadde kommet, sånn Venom og Celtic Frost, Hellhammer, og ikke minst Bathory, liksom. Og følte vel det at det var sånne ting som var kult å drive med, liksom, og satt opp tempo litt, da. Men oppi dette her så likte vi også ganske ekstreme uttrykk, i hvert fall Øystein og jeg gjorde det da. Som gikk på mer eksperimentell musikk, mye elektronika, mye dramatiske ting, Diamante Galas og den type. Så en masse sett med inspirasjonskilder, til og med Pink Floyd var jo en av våre store band som vi virkelig likte, fordi at vi jobbet mye med tematikk, med lydbilde, ikke sant, en helt annen sjanger, men allikevel, alle disse faktorene påvirket på mange måter det vi endte opp med oss i laget. Vi har vel egentlig aldri kategorisert oss selv som black metal. Når vi startet opp, så kalte vi musikken vår for brutal musikk, eller brutal metal, for det var liksom ikke noe navn å sette på det. Grunnideen til meg var at vi ønsket oss å lage noe som var nytt, som var hardere, som var raskere, som var tyngre, mer aggressivt enn noe av den musikken som vi kjente innenfor det uttrykket. Jeg følte at vi hadde en sånn her, mer eller mindre, for meg en sånn holdning, sånn fuck off, som man tidligere har funnet i punken, liksom. Men vi var opptatt av ekstrem metal, og det er klart at da er det moro å sjokkere litt, da. Vi skulle sjokkere, og Mayhem skulle være noe som vi skulle bli verdensberømte. Det vi gjorde, det var også å etablere et band, som først og fremst var et konsept. Så gikk vi via mail, vanlig mail, så begynte vi å snakke med verden om hva vi kom til å levere. Om hva Mayhem var. Jeg hadde ikke produsert en sang.
I den perioden så kjørte vi også et ekstremt uttrykk på at det skulle ikke være bilder av ansiktene våre. Ingen skulle vite hvem vi var. Og vi ga intervjuer som var helt bort I staur og vegger og hva vi fortalte og hva vi sa. Øystein var det mest ekstreme som ditcha alt som kom ut. Han ditcha, det spilte ingen rolle. Jeg tror ikke han hørte på skiven en gang. Han bare sa at det var en dritt. Og at det Mayhem kom med var mye, mye bedre. Så før vi hadde gitt ut den første demoen, så var vi kjent over hele verden, og alle lurte på I dette undergrunnsmiljøet, når den første skiva kom. Death Crush kom jo som en følge av tre utgivelser. Det var den tredje varianten av samme utgivelse. De første var jo bare noen demotapes-varianter, men jeg ser om jeg kommer typ på CD de også. Altså når den kom så hadde jo Mayhem eller sånn der buss I undergrunnen med at det skulle komme plate, for de hadde gjort et stort nummer av at de skulle gjøre det selv og masse sånne ting. Da hadde de jo ikke noe distribusjon, så de bare spredde rundt på masse folk de kjente, ga 10x til hver, og skulle man selge og sende penger tilbake og ta et eksemplar selv. Det var på en måte dealen, og så jeg var en av dem. Jeg skulle aldri ha solgt den eneste plata, men på baksiden av plata så var navnet til Øystein borte på alle skivene, så han skrev for hånd alle sammen. Så det gjør jo at verdien av plata enda høyere nå. Venom var liksom litt sånn black metal varianten. Og det var for soft, det var for showbiz, det var ikke det som var vårt utgangspunkt. Vi tok dette her mye mer seriøst I forhold til å skape den imagen. Og faktisk mente vi også på den tiden, og jeg har fremdeles litt den holdningen, at samfunnet som sådan ganske moralistisk. Da. Så for å finne et uttrykk hvor vi virkelig ja, går de angrep på det etablerte da, så var jo satanismen og dette med å snu alt på hodet og dette å gå til angrep på det etablerte, det var jo metodikken. Media har jo kun snakket om det I forhold til black metal, den norske black metal, men det to elementene som jeg synes det egentlig mest, det jo dødskult-greiene, og så det på en måte sånn elitiske holdninger da, sånn Nietzsche og sånne ting. Nihilisme. Det en sånn ekstremt nihilistisk tankegang. Og det samme finner du innenfor nazismen. Dette overmenneske... Og så har du også dette med deler av nazismen går jo også tilbake til dette urnordiske, ariske... Ser alle ut som sånne dårlige karikaturtegninger fra 30-tallet av hvordan jøder så ut. Det som jeg ble tiltrukket av innenfor satanismen, det var først og fremst den anti-autoritære tanken. Den tanken om at religiøs makt en uting, og at det liksom individets rett til frihet og sånne ting. Både Øystein og jeg var opptatt av Crowley og hans filosofiske tanker. Ikke så veldig mye livet hans for øvrig, men hans filosofiske verker og så videre. Så det henger litt sammen der da. Og den ligger jo faktisk litt I det som på den tiden var definert som satanisme. Gjør hva du vil liksom. Vi bestilte jo Satanic Bible sammen fra staten og importerte. Og vi satt jo og leste og satt og diskuterte og skravlet om dette her der I kjelleren til Øystein. Faras kom ned og ville diskutere dette her, og vi var sånn, så satt der og hittet med nevene og sånn står det der. Sånn. Altså, vi var 16, 17, 18 år gamle, ikke sant? Sånn. Satanismen, sånn som den ble fremstilt av mediene, den hjalp jo meg hjemfram. Men det var ikke det, det var aldri noe. Vi drev ikke opp fra barn og tilbya Satan og kjørte ritualer og sånne ting, aldri. Det var et image. Så. Vi bodde jo ikke akkurat I noe... krypter og spiste gråstein, liksom. I hvert fall ikke jeg.
ingen gick så långt som att börja etablera detta här som en tro då, som en filosofisk riktning. Där låg det helt andra. Det var politiken. Alltså vi var politiskt intresserade. Och hvorav Øystein var väldigt röd. Jag var pissed off på den här kommunistiska idén hans. Men inte på grund av att han hade de idéerna. För det brydde ju inte mig någon särskilt, men det att han sände ut gratis plater och med porto till Kina, Albania och alla andra drittlanda för ja, uansett så gikk det utover økonomien i bandet. En del av inntektene til meg gikk jo til å støtte politisk aktivitet på ytterste røde fløy i en periode. Og det var jo Øystein som ønsket å kanalisere pengene dit. Så. Påstod jo til meg hele tiden at han var overbevist kommunist. Han var veldig fascinert av Stalin. Viste meg liksom Stalins samlede verker som han hadde i bokhylla si og hadde åpenbart lest alt sammen der. Øystein var medlem av AKP-ML, helt til Paul Steigan gikk ut og beklagde støtten til Pol Pot, og synes ikke han det var vondt nok. Hvor dypt det egentlig stakk? Ikke sant? Men det klart at mannen hadde fascinasjon for kommunistiske ideer, og vel, kunne vel kanskje se seg selv i en rolle som leder av et sånt undertrykket land som Albania, men ja, men hvis man ikke vet bedre, så er man lykkelig type politikk å sperre inn i grensen og ha kontroll på TV og radio. Teoretisk sett så burde man kanskje vært mer fascinert av Goebbels og sånne ting enn Stalin. Men jeg synes kanskje nazismen var for kommersiell, jeg vet ikke. Black metal, death metal, det var et, til de grader undergrunnsfenomen. Veldig mye av kommunikasjonen mellom folk gikk, og dette er litt sånn pre-internett også, selvfølgelig. Så veldig mye av utveksling gikk via brev, uoffisielle nettverk. De få menneskene som hadde oppdaget det, hadde da også samtidig noe felles. Sånn at den lille klikken på kanskje 20-30 mennesker, vi møttes til slutt før eller senere et eller annet sted, på grunn av et ryggmerke eller en blekk eller et eller annet sånt nå. Det var ikke noe senere for det da. Så det som skjedde var at alle bandene på en måte, som jeg sa, at de dro til hverandre og hørte på hverandre i øvingslokalet. Så vi dro og hørte på Mayhem i øvingslokalet til Mayhem. De kom og hørte på oss i øvingslokalet vårt. Vi dro til Dagstrand og hørte på de i øvingslokalet. Hang ut og drakk øl og hørte på demoer og spilte litt. Og det var på en måte veldig sånn low-key da. Det eneste folk fikk spille på var sånn der ungdomsmønstring eller sånne ting. Det var ikke bandene noen særlig interesserte å være med på. Mayhem Dømmen spilte på sånn ungdomsmønstringskonsert. Jeg tror vi hadde tre konserter. Og det var litt sånn naturen også, for det vi gjorde var ikke om å gå live. Jeg spilte i masse andre band, og fikk nok av live der. Jeg spilte i punkband, i heavy metal band. Jeg og Øystein hadde vårt eget eksperimentelle band. Vi hadde flere konserter med Lego enn det vi hadde med Mayhem. Mayhem spilte jo som regel konserter, hvis de var alle sammen på konsert med et annet band, så var det sånn, åh faen, vi må spille vi også, liksom. Og så bare spilte de til sist, sånn, når egentlig ting var ferdig, da. Ingen som ville høre Mayhem live. Det fantes ikke en kjeft. Det var først når det begynte å nærme seg 90-tallet, det var begynt å bli et litt miljø, at man holdt noen små konserter. Og etter hvert så vokste dette på 90-tallet, spesielt etter oppslagene. Black metal på tidlig 90-tallet var uten tvil preget av en slags, jeg vil si, gjennomgående optimisme faktisk, selv om optimisme var et ord som kanskje på den tiden var skikkelig teit. Men det er tilfellet. De utgivelsene som kom også på tidligere tallet var jo ekstremt bra. Så vi hadde det fett, rett og slett.
efter att vi hade hållit på några år oss med vokalister fram och tillbaka, så var det kontakt via en fyr som heter Metallion. Han har en blekke som heter Slayer Magazine. Og han kjente til band som heter Morbid. Og vi satte oss i kontakt med vokalisten Pelle. Og han sendte oss et brev til postboksen vår. Det var en liten paket da. Det inneholdt en død mus som var korsfestet på et kors. Og den hadde gått i forretnelse sammen med et brev og en kassett. Så kjørte jeg pick-up på den tiden, så jeg la brevet bak på planen, for det lukta så jævlig. For dette hadde jo gått gjennom postservicen, ikke sant? Og det blåste vekk. Men heldigvis var det adresse på kassetten, så vi skrev tilbake, og han mente at bandet hans ikke ledde noen stand, og vi trengte vokalist, så da passet det bra, og så viste det seg at dette her var en jævlig bra fyr. Pelle var jo en fin fyr, men han hadde problemer. Veldig deprimert fyr. Og kanskje større problemer enn det noen kan tenke seg han var. Og det å komme til Norge, og Øystein hadde jo ikke noe penger, Mayhem hadde jo ikke noe penger. Så han levde jo på sosialen og bodde i et hospits. Han var jo suicidal. Prøvde å ta livet av seg flere ganger. Blant annet var på en fest en gang hvor han begynte å skjære seg opp i armene med kniver, og såpass mye at han kunne ha blødd det her, da. Så folk måtte legge den i bakken og hive på en bandasje og sende på legevakta, og politiet kom, og det var mye sånn kaos med han. Jeg tror det kom først og fremst da, at han hadde en etter døden, eller nær døden opplevelse. Når han var 10 år gammel, så hadde han sprekt milten sin og ble rushet til sykehus. Og da var klinisk død en stund der. Og da hadde sett noe lys og noe tunnel eller noe greier. Og etter det ble jeg veldig fascinert av det, og leste all litteratur han kom over av angående, eller med folk som hadde hatt lignende opplevelser. Og da tok det inn i, siden han var en vokalist, tok han den inn som et image for seg selv da, og kalte seg det. Sceneklærne hans var alltid begravd noen dager før for å gå litt i forrottnelse. Men Pelle var jo rar. Hadde døde fugler under senga si for å bli vant til dødstanken. Han hadde dødsfiksering som var helt vanvittig. Kanskje han hadde finnet en kråk langs en sti, ikke sant? Han tok vare på den. Og tok med i pose til lokalet og sånn, for å lukte opp inn, for å få en riktig inspirasjon av følelsen av død. Han snakket jo bare om det. Han skrev jo også det i teksten sin. Det var jo bare om å gjøre å dø. Det var hele hans drøm å dø. Han var jo en sånn selvskadetype. Første gang jeg møtte han, så ble jeg faktisk dritforbanna på ham, for han bare satt og deppet, og alt jeg sa var om det kom en alltid med. Det var en sånn der Marvin i Hitchhiker's Guide to the Galaxy. Det spiller ingen rolle hva du sier, ikke sant? Han er uansett så alt bare ræva. Men jeg lærte jo at det var ikke bare det at han hadde attitude, han hadde jo problemer. Øystein var jo fanatisk opptatt av Pelles, skal jeg si, suicidale tendenser. Den kuleste med han var at han hadde gravd seg ned i likkiste i 3 dager for å få sånn dødsmugg under øya og masse sånne ting, da. Han hadde sin greie, og det var en bra ting for bandet, sånn sett. Fordi det var en bra image. Og det passet i grunnen litt med type musikk vi spilte, da. Øystein var ute hos meg når Pelle tok livet av seg, og det skjønte jeg jo etterpå, at det var jo planlagt, at han ikke skulle være der den helgen. Ja, jeg vet det. At Øystein også visste at... Ja, ja, men han visste jo selvfølgelig ikke at han hadde gjennomført det, men de hadde snakket om at han skulle gjennomføre det. Så... Tvert imot, ja. Øystein føyk bare rundt oss og hauset dette her opp, da.
Det kanskje en side ved Øystein som man kan stille spørsmålstegn ved om han gjorde det av ond hensikt, eller om han egentlig bare gikk rundt og kødda. Og jeg tror ikke han helt visste det selv heller. Vi snakket mye om det etterpå. Ja, Øystein fant jo like til Pelle. Og hvis du kommer på en kompis som har blåst huet av seg og det, over hele rommet. Det første du gjør er ikke ringe politi eller ambulanse, men gå og kjøpe engangskamera og ta bilder. Da du jo rimelig skrudd da. Så det helt, helt forkastelig, synes jeg. Den holdningen som Øystein hadde til Pelles død, det han gjorde, han tok bilder og tok biter av kraniet og gjorde en del sånne ting. Og det at han hadde pushet han til å gjennomføre det han hele tiden satt og snakket om. Og klart det ikke noe godt persontrekk. Forklaringen til at han tok noen bilder da, av like, fordi det var såpass sterkt, en såpass sterk opplevelse for han, at han kanskje tenkte at noen andre må også se dette her. Kanskje. Hvem vet. Men jeg synes det var ganske motbydelig, morbid. Og vi ble faktisk ganske... Vi ble uvenner etter det et par år. Og det som gjorde at vi kicka mest, det var jo når han sendte dette bildet av Pelle til Colombia, hvor han produserte denne skiva med bildet av Pelle på. Da begynte det å bli litt... Altså, en ting er å opprettholde en image, en annen ting er å være fanget av imagen. Jeg filmer da. Nei. Jo. Endringen gikk jo på når Pelle skjøt seg, og han begynte å bruke disse tingene, skal jeg si, han fikk med utløp for fantasiene sine i virkelige retninger, da. Det var en sånn hendelse som trigget en hel gjeng med andre ting, negative ting, som begynte å balle seg på. Jeg tror at Øystein kom seg opp et hjørne, hvor ting var litt luftslott, så plutselig så kom noen og så stakk ut lufta av ballongen, kan man si, og da ble det veldig... Ja. Han ble jo fanget i dette her image-greiene, og jeg snakket med en senest en uke før han ble drept om akkurat den problemstillingen der, med å være så sugert inn i greiene. Så kan man si at det kanskje Øystein var litt barnslig som lekte og drev med rollespill i hele pakka, men på den andre siden så har jeg, slik jeg forstod Øystein og hans liv akkurat der og da, så prøvde han ut det ekstreme. Altså han prøvde ut å være så ekstrem som han snakket om. Hadde han gått ut av hjørnet her nå i en alder av 25, jeg hadde møtt den på en måte på den alderen han døde da, så hadde jeg ledd han, liksom. Han hadde vært en fjott. Det var det han var. På greiene her var jeg helt utenfor. På 80-tallet, når vi startet med EM, så var vi jo tre som startet det. Etter hvert så kom Billy inn, og vi fikk også Maniac med. Det er klart at i den setningen der, så kunne ikke Øystein late som han var noe annet enn det han var. Ikke sant? Jeg kjente jo Øystein veldig godt den tiden jeg spilte med meg hjem, for da bodde jeg jo da stort sett hjemme hos han, eller så bodde jeg hjemme hos Jørn. De gangene vi var og øvde, og jeg var mye utover der, og ble godt kjent med foreldre og sånn også. Og
hadde jeg selvfølgelig en helt annen innfallsvinkel til personen Øystein enn det veldig mange senere har hatt da. Han var jo blond, han var helseorientert, han var skolelys av en annen verden, han hadde bare seksere i alle fag. Han var levende opptatt av trening, han drakk ikke, han røyka ikke, han mente jo at jeg og Jørn var en gærninger som føk rundt og brukte stoff og ja. Det var den Øystein vi kjente, snill fyr, familiefyr, veldig lojal og snill overfor sine foreldre og sånne ting, som ikke vi kunne se at vi var. Det passer kanskje ikke inn i det mytiske bildet man har av Euronymous, liksom, som en så store føreren. Men så fort alle vi forsvant da, så kunne han jo spille på det. Og det ble mange som ble kjent med Øystein akkurat på det tidspunktet der, tror jeg fikk et veldig sånn rart, ja. Og han var jo veldig opptatt av å fortelle alle andre at de jo ikke var verdt en dritt, og at det eneste som var verdt noe, det var han, og det eneste som kunne spille noe var Mayhem, og de eneste skivene som var verdt å høre på, det var de han ga ut. Ikke sant, han var veldig sånn, jeg definerer, ikke sant, black metal er meg. Og det klart at når folk kommer rundt den og opplever den holdningen, så skaper det ikke akkurat vennskap. Til slutt så gidder man liksom ikke å gjøre annet enn å si ja vel, ja vel, ok, ja ja. Til alt han hadde å si på en måte. Men altså han var jo veldig hyggelig og sånn mot meg alltid på slutten, skal jeg si. Jeg var jo faktisk oppe hos han uka før han ble drept og hørte på råmikser til Chiva. Og da lagde han middag og sponderte brennvin og jeg. Alle disse trekkene var der, men de var ikke så synlige på slutten. Og da kan du si at det han gikk inn i, når han bygde dette miljøet rundt seg, det er det som selvfølgelig skaper ettermæle. Og det er det som noen av de som kjente ham godt da, stussa også over hvorfor han gikk så ekstremt som han gjorde. Og jeg tror han rett og slett ble fanget. Han ble fanget inn i dette image Mayhem. Og han ble stormannsgal oppi dette her, og han gikk jo så langt som å si ved flere anledninger at det var jo bare han som sto bak Mayhem. Det var hans kreasjon, vi andre var bare statister. Vi hadde et distribusjonsselskap som heter Death Like Silence Productions. Hadde vi begynt å få ganske bra, et bra sortiment. Og vi gikk lenge og tenkte på å åpne den her slappa. Så når det først skjedde, så var det mer som en sånn... Det var veldig low budget. For det første var den ikke åpen hele tiden. Det var ikke en butikk du bare kunne stikke innom og handle i. For andre så var det jo hans hjem også, så det ble jo mer en sånn... Det ble mer en hjem enn det ble en butikk. Altså, det er deres dårlig drevet butikk, men økonomisk så kan de ikke ha kastet mye av seg, men det var jo ikke så mye varer der. Ideen bak helvete, det var jo at han bare skulle selge musikk som han likte og som han kunne gå god for. Og der gikk hun på akkord med det han budbærte ut hele tiden om at det bare fantes jo bare en eneste riktig måte å gjøre musikk på, det var Mayhems måte å gjøre musikk på. Men platene du hadde der var stort sett det du kunne få av black metal utgivelser i Europa og en del fra Sør-Amerika. Det var jo ikke noe sånn profesjonelt butikk. Interiør. Det var veldig amatørmessig. Så synes jeg det var interessant å se at teateret var fullendt, liksom, med mørke mann bak disken, masse bilder og avisutklipp på veggene. Det var jo sånn der 100.000 barn dør i Afrika hvert år, hurra! Sånne ting, så det var black metal. Det er jo ikke politisk korrekt noe sted. Det var ikke noen butikk som det var farlig å stikke innom. Du kunne risikere selvfølgelig at du ikke ble møtt med noen blide øyne, men det var bare dersom du prøvde å være en del av den første gruppen, som var en del av kjernen, det som var miljøet. For det var miljøet, og så var det de andre. Ja, det var en slags kanskje samlingspunkt da, i Oslo for... Altså, vi var jo relativt alene om å like denne type musikken, og alene om å utøve denne form for musikk, da.
Så det var jo, flott det, selvfølgelig mye fyll og sånn, men... Du kunne sitte der og se på snøfffilmer da, det var sånn en greie som det med deg, og så... spille gitarriff for hverandre og noen ting. Så, var det da jeg så bildene av Pelle, skal jeg si. Han hadde en helt sånn... fotokonflutt med det. Når det var veldig få folk der, så viste han frem det. Planen hans var hele tiden at han skulle bruke, midlene som, han fikk inn på skiver til å funde livet sitt da han skulle starte plateselskapet. Altså, han skulle gi ut plater, han hadde som visjon om å gi ut 1000x, selge alt sammen da, til 100 kroner stykk. Skulle bandene få 90% og han ta 10% da, som opp ned bransjeverden. Sånn veldig sånn, idealistisk opplegg. Totalt uten forståelse for hvordan ting fungerer i samfunnet. Så at han skulle drive noe business var helt feil. Så jeg hadde ikke peiling på. Jeg hadde en masse visjoner og ideer, men som å gjøre det konkret, det fikset han ikke. Han likte å ha masse sånn yngre gutter rundt seg som gjorde ting for noe og så opp til den hele tiden. Så det er liksom påfallende at han ikke kjente så mange på sin egen alder, kanskje. Det som kanskje litt spesielt med Kristiansands miljø var at vi lå forut Oslo-miljøet. Vi hadde egentlig ikke noe med musikken å gjøre, altså vi hadde ikke knyttet oss opp med black metalen. Med de hendelsene og de tingene vi gjorde, vi lagde egne ritualer, vi drev offre dyr blant annet. Jeg gikk mye på sinnsstemninger, og så går jeg litt i transer og drikking av blod, utelukkende i lengre perioder. Og som jeg nevnt, så utviklet det seg til vold mot kristne, som ble skrevet da og i mediene. Og Oslo miljø fikk nyss om det gjennom media, og tok kontakt med oss via folk som var gjennom helvete. I Oslo miljø så var det mye snakk, mye planer. Og vi følte kanskje det eneste som hadde samsvar med de ideene og handlingene som vi selv hadde utført tidligere, var kanskje Greven, som hadde mer ekstremt og rett på sak, holdning til enkelte problemer og ideer. Jeg traff bare Vikernes ved et par anledninger. Øystein snakket masse om den, og mente han hadde funnet et talent som virkelig hadde noe å by på, og jeg tror det faktisk var første skiva Øystein ga ut også på plateselskapet, den første Børsen-skiva. Så Greven var den typen som, leste om at en kirke hadde fått militær vakthold. Ja, men det var fett, da kjøper vi bare en bazooka, eller skaffer en bazooka, så sprenger vi bare hele driten med alle soldaterne rundt i tillegg. Mitt inntrykk av var at han var dust, for å si det på godt norsk. Han var, og jeg, det sa jeg til Øystein også, at jeg hadde ikke noe sans på fyren i det hele tatt. Men Øystein var kjempefascinert av han, og mente han hadde masse rette tanker, og han var, så han var så ekstrem. En del av de ekstreme tankene og ideene til Greven, og til dels også Øystein, så følte vi hadde funnet noen å henge sammen med. Veldig mange av de menneskene som kommer til sånne litt spesielle miljøer, som jo black metal etter hvert ble, de får gjerne en anerkjennelse og posisjon i et miljø hvorav der hvor de kommer fra, for det skjer et hamskifte. Der hvor de kommer fra har de kanskje ikke en sånn posisjon. De kan være outsidere, de kan være ensomme mennesker, de kan være at de ikke passer inn i miljøet de er. Plutselig så finner de et sted som tar dem for det de er og respekterer dem for det de står for, hvordan de kler seg og så uniformerer seg. Dette ser du jo i alle mulige slags miljøer. Og det, da får du også en del folk som er litt psykisk ubalanse, og kanskje folk som, er villige til å gå ganske langt da, for å også skape en oppmerksomhet mot sin person. Så vi ble regnet som å være en del av den militante gruppen for helvete miljøet, som skulle utføre ting for organisasjonen eller for helvete. Det er klart at når de fikk den der hele tiden responsen fra Øystein at det er bra og det er bra, så er det klart da fortsatte disse menneskene som hadde tilbøyeligheter til å gjøre slike ting og gjøre det.
ser vi på gravitationsfältet med hem då och Øystein, så tror jag de allra flesta som var involverat i någon musikalsk runt där var påverkade av det han sa och mente. Det var väldigt klara linjer inom det Oslo miljön för vad som var accepterat och vad som inte var accepterat. Av band då. Av band, måten man klär sig på hur man ska umgås andra och vem man ska umgås. Sånn har jeg vært i masse andre sjanger. Jeg husker alle personer snakket med Casino Stil. Han mente han sparket en fyr fra bandet sitt en gang på 70-tallet, for fyren kom med en plastpose i hånda på øving. Så det litt sånn, det den greia der. Så det har foregått i mange miljøer, sånn type justis da. Du skal ikke gå med plastpose liksom. Det får ikke være med i bandet vårt. Men på den tiden så var det jævla lite hippt med death metal i miljøet. Så de spurte om vi kjente noen fra det jævla bandet Green Carnation i Kristiansand spilte death metal. Vi måtte jo innrømme at vi kjente til det. Vi sa ikke at vi spilte det, men... Jeg husker det var sånn band fra Aschen, som het Fester, som ble sånn hatobjekt da. For de hadde, sånn, gitaristen spilte på sånn der rosa Ibanez-gitar og gikk med hvit joggebuks og sånn. Og det ser helt døft ut da. Og sånne ting ble tatt veldig ille opp da. Noen må jo prøve å holde tradisjonen ved like. Og vi hadde jo satt opp et slags, det er et slags mønster, ikke sant? Og som du sier, at Øystein skrev masse dødstrusler til folk som gikk med Hawaii-skjorter og spilte death metal. Det eksisterte deres planer som for eksempel å reise til Sverige og kidnappe fremtredende svenske musikere som var hatet i Norge på den tiden. Kidnappe de, ta de med til Norge og ta og drepe de i Norge. Men som veldig mange andre ting så ble det snakk og ikke handling. Sånne ting da, som årsetten satte i gang da, så er det ikke så veldig rart at han ble drept da, for å si det sånn. For han var jo veldig sånn at han trodde han kunne gå rundt og true folk på livet uten at de fikk konsekvenser. Det var natten før julaften. Som prest så har man jo mange jern i ilden i den tiden, så jeg var i dyp søvn da telefonen plutselig ringte midt på natten. Og hadde det ikke vært for at jeg kjente igjen stemmen i den andre enden som en av mine kolleger, så ville jeg fort ha tenkt at det var noen som var ute på en dårlig spøk. Særlig når ordene lød, kirken brenner. Klokken 3.05 i natt. Åsane kirke i Bergen er i full brann. Flammene står ut av vinduer og tak. Trekirken fra 1795 er ikke til å redde. Brannteknisk avdeling arbeider i dag ut fra en teori om at Åsane kirke er påsatt. Det er ikke lett å si hvorfor noen tok fatt med dette å brenne kirka. Det er klart at når først en har kommet på ideen, så vil andre ta det opp og si at jeg kan også. Men å brenne kirker har ikke vært noe tradisjonelt virkemiddel for kirkekritiske personer i Norge. Derimot kjenner vi det fra kirkekritiske regimer i øst i Europa og i Asia, at man har gripet til dette virkemidlet, men da står gjerne hele samfunnsledelsen bak og støtter det eller setter det i gang. Hadde det skjedd nå, så hadde det sikkert vært Al-Qaida som fikk skylda, men den gangen så var det ikke sånne ting. Så det ble på en måte det som gjorde at ting gikk fra å være liksom prat til konkrete handlinger, som delte, kan du si, de som faktisk holdt på med det, og de som egentlig enten bare dreit i det, eller bare sånn, ja, det her tar jeg helt av. Ideen om å brenne kirke, det dukte opp som en ren sånn symbolsk teori, altså som vi snakket om innimellom at man skulle ha brent en kirke. Jeg vet at vi ikke tenkte da at det faktisk noen fan ville gå hen og så gjøre det. Og første gang en kirke brant, og de ringte inn og sa at nå hadde vi fyrt opp en kirke i deres ære og sånn, så var det liksom, da var det litt sånn, ja. Plutselig sånn der, skal jeg si, fra sånn musikkgjeng til sånn terrornettverk, kan du si. I løpet av et halvt års tid, som tok helt av og helt overhånd da i 93. Vi forsøker jo alltid å tenke godt om andre mennesker.
at når krangel og ufred oppstår, så er det på grunn av misforståelser og forskjellige interesser. Men her virket det som om det var en interesse ute og gikk som faktisk primært var ute etter å skade, gjøre skade for andre mennesker. Jeg mener at det ble liksom ikke tatt så veldig alvorlig, da. Internt, som det ble, skal jeg si, av alle andre. Det var liksom sånn relativt, det ble sett sånn relativt ufarlig, siden det ikke... Det er jo ikke noen folk i kirken om natta, liksom. Så hvis man brant ned en kirke, så var det på en måte ikke noe sånn... Du gjorde ikke det for å drepe noen, da. Man skulle likt, da, at det helst handlet om en symbolsk handling. Men det handlet nok mer om enkeltpersoners behov for anerkjennelse i et ellers ganske strengt miljø. Hvor da de som definerte dette strenge miljøet ikke brant til en kirke selv. Det var jo ganske kort tenkt prosjekt, vil jeg si. En kirke som blir brent ned vil alltid bli bygd opp da, på statens bekostning. Så. Jeg fikk mange telefoner på 90-tallet av folk som ringte og snakket om at de skulle tenne på den ene kirka etter den andre. Men hvorfor skulle de ringe meg og så varsle det? Hvorfor skulle de lage noe? Jo, fordi at de skulle få en eller annen form for anerkjennelse, en eller annen form for status. Da. Og for dem så var det der litt sånn status. Og Øystein ga dem status, og det er viktig. Det tragiske er at de som tente på kirker, de bygde merkevaren til de som satt og definerte miljøet, men endte opp i fengsel for å gjøre det, og fikk ikke noe anerkjennelse, og fikk ikke noe berømmelse, noen ting. De gjorde rett og slett bare hærverk. Jeg vet det forelå plan om å sprenge Nidarosdomen. Det var ganske drøyt da, hvis jeg hadde gjennomført det. Det ville vært sånn omtrent sånn World Trade Center-variant da. Det viser nok den vonde vilje, men her tror jeg det ville skorte på den vonde evne til å gjennomføre det, for det er et ganske stort bygg med massevis av stein. Hvis du går løs med et bombefly, så kan det nok skade Nidarosdomen betraktelig. Men det har denne gruppen heldigvis ikke tilgang til. Planene Øystein la for det var høyst reelle. Det funny med det, og det visste jo Øystein også, at han kom aldri til å klare å skaffe til veie så mye sprengstoff som måtte til for å så gjøre noe særlig skade på en sånn dom. Han ville kun gjøre overflateskade. Men det tror jeg faktisk at de hadde gjennomført hvis ikke ting hadde stoppet av seg selv. Samtidig med kirkebrandgreiene, så var det jo det at han Bård Eitun drepte han homoen på Olympiaparken. Som på en måte gjorde at ting, det var vel så viktig sånn internt som kirkebrandet, vil jeg si, på det der dødskult-saken. For det var jo kjent internt at det var han som hadde gjort det. Samme kveld så ringte Øystein meg og fortalte om det. Ja, og fortalte hva han hadde gitt ham råd til også. Og jeg sa at det var et jævla teit råd, og at han burde gå og melde seg. Hvis storyen var sann da. Og storyen da husker jeg Øystein som er ganske oppspilt over dette var skjedd. Og det er helt riktig. Øystein synes det var spennende kult med drap. Til drap på vei så var det sett på sånn sånn legitimt drap. En homse som hadde lagt han på en fyr, så hadde han liksom drept den da. Det er jo litt drøyt at det virker legitimt, men jeg gjorde det da. Jeg synes det var jævlig kult. For det var en så ekstrem handling som vi enda hadde langt fra å overgå i Kristiansand. Så han fikk en høy stjerne, ikke bare hos oss, men selvfølgelig veldig mange andre miljøer. Han har jo sonet sin straff, han. Han fikk jo mest sannsynlig ha vært en lettelse for han å få det, skal jeg si, ut av skapet. Til den situasjonen som Faust, da, for å bruke det noe hans, opplevde ikke han
det var ikke en hyggelig opplevelse han hadde i den parken. Han opplevde som om han ble angrepet, og tilfeldighetene gjorde det, at det endte opp med at han døde. Og han var i sjokk til sånn. Når de kom ned til Oslo, så dro de opp, og så fyret de opp Holmenkollen kapell. Og det var noe som Øystein hadde fablet om lenge. Jeg tror ikke det var Øystein som bestemte at han skulle være med på det. Jeg tror han rett og slett, han var med opp dit, og plutselig så var han en del av det. Jeg tror ikke det var han som fyret han en gang. Hvis jeg kjenner Øystein rett, så sto han bare og så på. Når det begynte å ta litt av, og folk begynte å bli litt sånn løsne opp med lighterne, så var det, så kjente alle hverandre, bortsett fra at det var innimellom, og så var det en eller annen sånn særing ute på bygda, så begynte å velte noen gravstener på en kirkegård. Men han visste jo en gang politiet hvem var, for det var bare to sånne særinger i bygda, sant? Og hvis det ikke var den ene, så måtte det være den andre. Å kombinere brennende kirke med å holde ting hemmelig og internt, det er ikke akkurat så veldig lett, da. Da tar det på en måte helt av, så folk skal si, som ikke har noe med det å gjøre, får da plutselig vite om at her er det et eller annet som skjer. Folk stod jo åpenlyst og pratet om det i butikken, og pratet om det folk som var innom for å handle plater, liksom, så skrøyte de på seg hva som hadde skjedd, og hvem som hadde stått bak ditt og datt, så det var ganske åpenlyst etter en kort stund. Det var vel inne i en sånn greie hvor jeg trodde at alt på en måte bare gikk seg til, eller et eller annet, kanskje. At du trodde at jeg ble ikke tatt for det her, liksom. Jeg vil si at vi var litt distansert fra det virkelige liv. En del av de ideene var jo temmelig umulig å oppnå i utgangspunktet, men man føler seg ganske usårbar når man er i den alderen, 17, 18, 19 års alderen. Man er sammen med likesinnede som har samme ideer og motivasjon, så skal det mye til for å knekke igjen. Det er også å gjøre ting sammen, hvor en absurde var, liksom på en måte med å befeste at man var i en sånn liten klikk, da. Det var ingen som fryktet at noen skulle sladre, eller at politiet skulle få nyss om miljøet og gå på enkeltpersoner. For det var liksom en kodeks om at alle skulle holde kjeft, selvfølgelig, og støtte opp om hverandre og sånn, men jo flere som får vite det, jo vanskeligere det å holde en hemmelighet. Jeg leste intervjuet med Varg Vikernes i januar 93 ganske nøye, og jeg synes det var forstemmende å lese om en ungdom som hadde et så skrudd syn på sitt eget samfunn og de røttene han var rundet av. Årsett hadde jo sett seg lei på alle utspillene og fokusen, skal jeg si, Vikernes ga både, skal jeg si, black metal og helvete og sånn, og gjorde, skal jeg si, han mente vel at han kommersialiserte av en eller annen absurd grunn, da. Han ville jo ikke ha noe PR på det her, Øystein. Han ville som at det skulle være en helt sånn der lokka kult system som ingen skulle vite noe om. Så jeg husker en gang på sommeren 93, jeg møtte jeg Årseth mye på byen, og da sa han liksom at han så for seg at han skulle ha sånn black metal movement som var organisert på samme måte som Hells Angels, da. Det var sånn målet, da. Og i den forbindelse så måtte Varg Vikernes bort, for han hadde kommersialisert hele greia, da. Og hadde grunn til å føle seg, eller å ta det seriøst, rett og slett fordi at det gikk et annet rykte som Årseth hadde satt ut flere år før, om at han hadde forgiftet en polakk. Som hadde vært sånn fyr som hadde kommet fra en sånn fanzine til Norge, da, for å skrive ham med hjem på besøk. Og så hadde han bare blitt og
sånn, oppholdt seg hos meg hjem i en måned, og så ble det 2 måneder, så dro han liksom aldri hjem igjen. Så den snylta på dem og hang rundt der og sånn, og så hadde Årseth begynt å forgifte den da, fortalt den, med bly eller hva for noe. Så til syvende og sist så hadde liksom fyren dratt da, og blitt borte, og siden har ingen hørt noe fra han, jeg vet ikke hva han het eller noen ting, jeg har aldri mørkt fyren, men han hadde også plagget en annen fyr fra Hellas, husker jeg, som kom til oss, som hadde vært hos dem og var livredd for at han skulle bli drept og så videre. Så nei, han hadde nok all grunn til å ta det seriøst. Mannen som ble funnet drept i dag morges er Øystein Årseth, en kjent person i det lille satanistmiljøet i Norge. Årseth drev den satanistpregede platebutikken Helvete i Oslo. Et jævlig stort sjokk, men altså det første som slo meg var at det må ha vært noen gale kristenfundamentalister eller noe sånt noe som hadde gjort det da. Det var liksom første tanken min da. Men det viste seg jo ganske kjapt at det var folk som liksom var nærmere da. Jeg visste med en gang at det var noen som kjente den godt som hadde drept den, fordi at det var ikke, kunne ikke finne ut hvor han bodde, men mindre visste det veldig godt. Han hadde nettopp flyttet dit, og han hadde ikke navn på ringklokka. Jeg er litt sånn pøslet av det da, av hvorfor Vikernes tok det skrittet til å liksom planlegge det. Jeg tror det rett og slett går på det at han var en umoden fyr, for det var han, og han ville ta posisjonen, og han fant begrunnelsen i å gjøre noe så ekstremt, det fant den jo i black metal og satanistmiljø som sådan, hvis du skal bruke det uttrykket. Så. Ja, rettssaken mot 2 menn som er tiltalt for drapet på den 25 år gamle Øystein Årseth fortsatte med vitneforklaringer i dag. Flere av vitnene fortalte at maktkamp om hvem som skulle være leder i black metal-miljø kunne være et motiv for drapet. Platebutikken Helvete i Oslo. Her jobbet Øystein Årseth om dagen, her sov han om natten, her bodde han i en periode. Butikken var også et slags samlingssted for black metal-miljøet i Oslo. En medeier i butikken forklarte seg for lagretten i dag. Han forklarte om de okkulte undertonene i miljøet, om det å spille roller som onde personer, om et skuespill som ble mer og mer virkelig. Og han fortalte at Årseth hadde fått tak i splinter fra en hodeskalle. Disse ble delt ut til de personene Årseth satte mest pris på. Personene som gikk under navnet Den innerste sorte sirkel. Ja, foreldre til Øystein hadde ikke så lett da. Jeg tror det store problem var en, at de overhovedet ikke hadde noe forhold til hva Mayhem var. Vi hadde jo vanket i det huset der lenge, og de kjente oss som hyggelige gutter, og det var vi også. Ingen av oss gjorde det noe dårlig på skole, eller hadde problemer med å kommunisere med omverdenen, tvert imot. Vi var sosiale mennesker som hadde mange nettverk. Og det å plutselig da oppdage at pressen, altså en, deres sønn blir drept, det bare der er jo sjokket. Og så opplever det at i stedet for å møte en presse som snakker om drapet i en kort periode og jakten på drapsmannen, så opplever de det en demonisering av deres sønn da. Dette var en gutt som de ikke kjente igjen i det hele tatt, og de hadde veldig behov for å snakke med meg og Jørn og andre for å få bekreftet eller avkreftet sitt bilde av sin sønn da. Hvorfor var det sånn at så mange var så likegyldig til at han ble drept egentlig? Nei, det ga vel seg selv i og med at han hadde vært så ekstrem, at det var sånn, nesten litt sånn lettelse for mange, tror jeg. Faktisk. Hadde han vært ekstrem på hvilken måte? Nei, så alle meningene hans om ting og styret hans, når han ble borte, så var det på en måte litt sånn lettelse. Da kunne man på en måte gi faen i hele fyren. Når kattene er borte, når musene bor her. Når en var død og en satt i fengsel, og noen av de gitt opp, så er det ingen som kunne ta dem lenger. Altså, ingen som kunne passe på dem lenger. Altså, skjønner du, black metal-politiet forsvant. Det er den eneste grunnen jeg kan si. Det er sånn den tunge masken forsvant. Det er på en måte et sånn tilbakelagt kapittel for de fleste med en gang.
Den ene ble satt inn, den andre var død. Det var det. Jeg husker vi følte oss veldig konger på haugen sånn mentalt sett. Vi følte oss veldig fysisk og psykisk sterke. Men vi innså jo etter hvert, eller noen år senere, at det var egentlig selvdestruerende. Og det var vel da jeg skilte lag med de andre i miljøet. Og da var mitt gjenværende element i miljøet var musikken. Kanskje man skulle begynne å bare spille death metal igjen for å... Det er så mye enklere å spille death metal, for da trenger man ikke nødvendigvis å ha så jævla mye meninger om ting, og folk forventer ikke at du skal mene noe annet enn musikken, kanskje. Til slutt så ble det ikke fett lenger å gjøre ekstreme ting, for det gagnet ikke black metal. Og så var det befriende å kunne le av de ekstreme. Det er min forklaring på det. I think they were in an extreme frame of mind, which framed an extreme music. Which framed an extreme piece of art, which was brilliant. Not so brilliant is the burning of churches, for example, which are cultural monuments, and I heavily disagree with the burning of staff churches being cultural monuments. And of course, murder is out of the question completely. And I do not think that grave desecration is something that should be done or very nice. But that was that. That's not what made Norwegian music, Norwegian black metal so important. It was the value of the art these people were creating, not the crimes. That's a complete misconception. Dette her jo en av de få norskskapte, genuine musikkartene som finnes. Og da tenker jeg musikkhistorien fra de begynte å spille på bokgården og slå på steiner. Det mener jeg ærlig og oppriktig, altså. For alt jeg vet så finnes det noen 17-åringer nå som sitter med nye gullegget til en ny vri på her og har sin egen greie innenfor et eller annet. Og det er jo veldig bra, men det er jo sånn typisk sånn skal det være da. Det må jo være innenfor dette alderssegmentet at man er liksom dyrker det så mye at man er kun opptatt av det. Ellers så blir man ikke nok inne til å presentere noe som er bra heller. I 1993 så var det dødsens alvor. I dag så er et black metal band uten selvironi og humor fullstendig patetisk. Og takk og pris så har de fleste skjønt at it's only rock and roll or show business the master. Jeg tror at hvis Øystein hadde levd i dag, så hadde Øystein for lengst forlatt det der ekstreme greiene. Jeg tror han hadde drevet, om han ikke hadde drevet helvete, så hadde han drevet med musikkproduksjon, tenker jeg. Han hadde drevet sin egen virksomhet, men jeg tror han hadde gjort det jævlig bra. Han hadde ikke bare produsert black metal, death metal band, han hadde produsert mye samtidsmusikk og slik ting. Det tror jeg hadde vært Øystein.